Kan vi vel si, Ja. Da. Vi ser her, Lappelus. Det er bare labbelusk på lapptusk. Lusse, lusse, luske, laske, nusk. Ja, men gi deg! Sånn gjerne i runde. Litt grann da. Hoppe litt på bilen, så er det litt gøy. Vops, lazy. Håper det er ingen som ser oss nå. Ups. Vramla jo tilbake. Den står og støtter seg så fint på panseret på denne at det. Min hei. Er det noen som kommer over her? Ui, yes. Ui. Skal vi se om vi treffer her da. Boing. Oi, sånn. Au. Den var vond, den. Hva er det? Ja, men nei. Nei, altså, vramla tilbake. Jeg føler meg litt beglodd. Er det så rart det, kanskje? Jeg synes jeg ser noe. Ja, nei, unnskyld, jeg bare satt. Jeg var ikke klar over at jeg hadde gått med på lufta, jeg. Nei, jeg vramla jo tilbake igjen, da. Etter lang dvaletid. Så tenkte vi skulle få jobbe litt i dag, muligens, da. Altså, vi er da på dag 7, og er fullført episode 7. Når vi har tross alt en. Ja. Så for å bli ferdig med siste dagen av dag 7, så har vi da denne ekstra sendinga i dag. Har jo fått inn litt ordre og litt sånne ting her. Å ja, håndbrekket må vi kanskje få. På grass, høy og silo. Litt sånn, så jeg tenkte vi skulle ta det. Tenkte vi skulle ta det. Nå. For da tenkte jeg at vi kommer til å bruke vramle etterpå, for stopp nå, vramle. Hva skal jeg si for noe? For vi skal nemlig bruke utstyret her. Også. Men som vi ser, så har vi jo godeste Van står jo her ennå. Der har jeg en liten hemmelighet som jeg har holdt tilbake litt på hvorfor den bilen der plutselig har dukket opp her. Og det er en god grunn til det. Det er vel 3D person. Nei, men nei. 3D person mener jeg den heter. Jeg skal si for noe. Ok. Ja, det er en grunn til at den står her. Nå surrer jeg litt med hodet mitt her. Men vi skulle ha denne vi nå. Da får vi vel bare gå til verks, da. Og så får vi ta det første hjulet vårt. Og hvorfor gikk den da tregt? Har du fått sauemelk da den ikke skulle ha sauemelk?
Så er det bare egentlig bare å begynne å slå gress, egentlig, og så... Ja, vi skal også ha noe løsvekt, forstod jeg. Men... det er jeg jo faktisk ferdig med. For det stemmer det, da brukte jeg jo den treskeren til det, det stemmer det. Så løsvekt er ferdig med, altså da skal vi ha høy vi nå. Så da... Så da blir det høy vi skal ha nå. Ståter. Men nå kommer jeg også til å røpe en liten hemmelighet til dere. For det har kommet opp noe der oppe som dere ser. Åh. Ja. Det har nemlig kommet opp noe der. Det er nybygd. Og det er derfor vi også ikke ser den som kjører van. For... vi skal ha høy vi nå. Ja. Det er en grunn til det. Han har så mye å gjøre at vi får ikke sett, så han ser vi ikke noe til. Så han er dyktig på det han driver med. Så han har kjøpt da en liten jula på vårs da. Det har han. Så han spurte, han kom egentlig som gjest på B&B. Nei. Så begynte å skje litt mystiske ting, og han ble litt nysgjerrig på ting og tang. Og fikk jo da se den tomta her oppe. Og ville jo da, kan gå og se. Så ville han da ha opp, så spurte han om det var mulig å få kjøpe den flekken vi ser foran her da. Med det skuret ved siden. For som han sa, da kan han sette av tingene sine her inne som han driver og jobber med, eller er ferdig med å ha og sånn. Så det har vært litt planert ut, litt sprengning gjort litt her, det har vært gjort litt småting her. Så han er vel ikke her, tror jeg. Nei. Åh, skummel dør. Nei, han er ikke her. Jeg tror han har gått og gjemt seg et bestemt sted. Siden det lå der, ja. Nei, men da er det noen ute på oppdrag, da. Da ser vi vel det en dag. Jeg savner en traktor. Jeg tror han driver, og jeg tror faktisk at han driver med den traktoren. For, ja. Den fant vi ikke igjen i dag, så da vi skulle bruke den i dag, så var den traktoren borte før i dag, og når vi da begynner å skal komme hjemme og ned på tunet her, så fikk vi jo se den van sto inn i låven der, med rumpa inn i låven. Da kan du egentlig bare tenke seg hva som foregår der inni. Så, ja. Da ble det to grassjuler færre å slå, da. For jeg stemmer på, jeg hadde glemt fort det at jeg har hatt, eller etteren har hatt, hadde brukt treskeren, her i forhold til å ha en sånn tresker som kan bruke da, til som er til å slå grass med. Og
Der slo vi en del løsgras rundt ned på rundt på tomta. Så det er jo levert, så første del av ordren er jo egentlig levert. Så nå er det jo bare silo og høy som står igjen. Da vil jeg ha brustein av jordbukken da. Nei, jeg må nesten prøve å få slått igjen noe tid da, på gården da, før vi begynner på en ny dag og ny uke. Så denne gangen så jeg har jo gjort litt sånn forberedelser og litt sånn til neste dags sending, men det ser jeg da at den timen jeg brukte på det, den dagen der, det kunne jeg droppe. Men da hadde vi heller ikke hatt denne ekstra sendingen som går direkte. Så egentlig så er jo dette jeg driver med nå, det er jo sånn for neste dags sending. Men nå tar jeg det live. Jeg svarer på kommentarer og sånn så fort jeg kan og har anledning til det. For hadde jeg bare hatt litt annet system, så hadde jeg jo kun svart samtidig her. Det må være at jeg slår, har bare å slå rett og slett jord om gangen, og så
tar vi det ut ifra det egentlig, tror jeg. Og ha nyslått glass hvis det skulle komme regn på kvelden og natta. Eller da det som skvart inne. Bremser er greit å huske på. Nei, man skal ikke tute når man skal få maskin da. Man skal bare... Nei, nå skal ikke den dette ned i gulvet. Da har jeg plutselig ikke handkontroll. Det virker. Da får vi vel... Oi, sånn! Hvorfor det? Hvor har vi veien da? Hvor har den røde fare stående og snedet her? Den er ikke blitt hentet ennå! Den er solgt, men den er ikke hentet! Ups. Ja, det var denne dumme greia der også. Så det er denne nisse har parkert. Ikke av pinn. Jeg skulle da ramle på jobbet litt. Må Une vramle en Fernland da. Oh.
vinduet mitt. Ja, det gick bra. Nej, folkene, nå skal vi se. Altså, nå har vi vært, nå begynner vi å nærme oss 90 dager her på Farm Hagenstedt. Nå begynner vi å snakke skau altså på treet her. Så nå er skauen her. Så det tar cirka 90 dager altså i spelti, før buskene er såpass store som dette her. Det er drøyt altså. Åh, om jeg skulle nå da, men jeg fikk ikke dette her da på grunn av at, nei.
Ja. Jeg satte på satisfyringa, jeg. Lighten her var ikke helt god. Dette er jo forberedelsene til, nå gjør jo jeg en jobb som jeg vanligvis pleier å gjøre alene. Så når det er forberedelser til neste dags sending. Nå har jeg jo da latt det gå som en direkte sending i dag, og som ekstra bonus. Så når vi nå er ferdig her nå, så må vi hente en rankeren. Den har jeg faktisk stående oppe i en av skura. Det er også en jobb jeg tenkte Ramle skulle få lov å gjøre. Har jeg vært i vinterlagring så lenge at det fortjener å få strekt litt på labba sine og kjenne musklene sine jobbe litt. Dette høyet her skal i bunt, og kunden ville ha det i små bunt. Da blir jeg bruker den gamle pressa. Det blir også gjort opptak av direktesendingen, så han blir også lagt ut som et bonusbord også på YouTube-kanalen. Men han vil ikke bli lagt ut som premiere eller noen sånne ting. Han blir bare lagt ut på vanlig måte. Så da blir jo det et slags sånn, ja. Jeg er så glad jeg har kommet meg på formen nå, altså.
Uten at det har vært noen ettervirkninger i dag eller noe sånn greier. Jeg har vært borte en par tre timer i dag òg, så jeg kjenner bare jeg er sliten, sånn man blir. Vært og bytta olje på bilen i dag, og den har jo også blitt den er jo også blitt motoren er blitt flasha òg. Det var noe han trengte. Jeg fikk en litt sånn utrivelig opplevelse når du tok opp og påfylt olja på den. Og fikk se hvordan det så ut under der, så for bilen har jo gått litt over 250.000, så den har jo aldri vært flasha av motoren på. Så da ble det gjort i dag. Nå skal vi se hvor vi har rankeren, da. Rankeren står jo oppe her, den ser du. Her står vi kjører rundt, og det er jo treskeren jeg snakker om. Jeg vet ikke, erfaring med denne luringen holder på med på låven også. Kan egentlig ta kortsiden til slutt, det er jo
dumt å ta dem nå. Greit av huken, da. Nå skal jeg trekke tastaturet litt nærmere meg. Oi! Kommer det noe trillende? Jeg synes disse rankerne her er best, ja. Nei.
trött när jag blir sigen nu. Aj. Sorry, men jeg klarer ikke å fullføre. Jeg klarer ikke å fullføre dagens ekstrasending. Jeg må avslutte nå, for jeg er for trøtt. Så da snakkes vi.